Ja, jeg skal kort ta om, jeg vet ikke hvor mange som fikk med seg Nettavisen og Finansavisen gjorde den undersøkelsen om at nå I prinsippet Norge konkurs. Vi har brukt opp hele oljefondet vårt. Nå har det altså blitt offentliggjort. Vi som har vært våkne har sett dette I 20 år, men nå det altså offentliggjort. Så fra forrige uke frem til I dag, så har altså Norge gått konk, og det har blitt offentliggjort. Hvor mange milliarder kroner som har forsvinnet I? Ja, og likevel så har ikke folk reagert på det. Det jo veldig spesielt. I tillegg så det 2,6 millioner arbeidsplasser I Norge som knyttet opp imot sentraliseringen og globalismen. Og dette systemet står for fall. Så I prinsippet så har vi ingen realinntekter. Vi har ingen penger på bok. Og vi har ingen penger I fremtiden til å gi til våre syke og som pensjoner I Norge. På en måte så vil jo masse problematikk løse seg på grunn av det, fordi vi får mindre penger til offentlige utgifter, og det jo veldig, veldig fint. Fordi da vil det svulstige barnevernet, for eksempel, som venstre radikale Arbeiderpartiet innunder fascistiske Rom, forsvinne av seg selv, fordi det blir ikke noen penger til å lønne det. Kulturstøtten vil da forsvinne I nærmeste årene på grunn av dette her, som nå Finansavisen og Nettavisen har offentliggjort. Og på den måten så det jo fint, for da slipper nye krefter til. Så det mye positivt med det, men allikevel så har vi jo ikke forberedt oss på det. Altså Norge fra en uke siden til I dag, så Norge I prinsippet offentliggjort konkurs. Og fortsatt så skal vi feire denne høytiden som som er jul, som I bunn og grunn en romersk tradisjon, for I gamle Roma så pyntet de trær og ga hverandre gaver I desember måned. Og dette juletreet symboliserer nettopp pyramiden med dette øyet på toppen, som hvordan verdensøkonomien styres som et pyramidespill. Og når det vi står overfor nå jo globaliseringens fall, altså romerrikets fall, og når dette systemet faller, så vil Norge, som totalt avhengig av det, miste 2,6 millioner arbeidsplasser I dette fallet. Og ikke bare det, parlamentarismen vår, altså den fiktive høyre-venstre siden som befinner seg der borte, den går ned I dette fallet fordi den ble skapt innunder venstre siden til USA. Dette systemet der borte går ned med venstre siden I USA. Og du kan jo bare tenke deg, ok, Lincoln ble skutt, Kennedy ble skutt av de samme venstre radikale fascistene borte I USA som har hatt makten I 150 år. Og de skapte parlamentarismen. Det systemet allerede dødt. Og vi trenger et skifte, vi trenger et systemskifte. Og Norges parti står for å innføre direkte folkestyre I Norge, sånn som de har I Schweiz. Og det altså løsningen på problemet, og det en akutt løsning faktisk, for at de fleste vil måtte begynne å lete etter løsninger etter hvert som realitetene kommer på banen. Og da vil det Norges partiet gjør, legger ut informasjon om seg selv, den informasjonen vil folk I Norge måtte gripe. Det ikke sånn at jeg prøver å selge dette. Dette kommer hver en av oss I landet her til å måtte lete etter. For hvis du ser det historiske aspektet, så hele parlamentarismen en fiktiv valgmulighet kun på venstre siden, som står for fall. Så, ja, litt. Ta mikrofonen litt mer røk. Men det altså realitetene, og Lincoln Kennedy ble jo skutt fordi de prøvde å forandre systemet. Alle tegnene der til at vi inne I et fascistisk styre som går 150 år tilbake I tid. Og når nå Clinton ble amputert der borte på grunn av patriotenes folkebevegelse som egentlig går tilbake igjen til USAs opprinnelse. Det det som har vært greia der borte at vi har blitt fora en amerikansk historie gjennom Hollywood, altså brød- og sirkussystemet, som egentlig ikke stemmer fordi vi kjenner liksom ikke på pulsen på vanlige folk I USA. Og hvis du kjenner nok vanlige mennesker bort I USA, så kan du si deg at demokraterne, ja, det nazistpartiet. Det det som
er det, det som går igjen på folkemunnet borte I USA. Nazistpartiet, og det en god grunn til det, for det rett og de som skapte nazismen. Altså romerike, Heil, Caesar, Heil, Hitler. Det går til, Hitler var jo romersk katolikk. Og han var venstre radikal. Du kjenner ingen høyre radikale som ønsker en stor stat. Ikke sant? Det sier seg selv. Hitler var venstre radikal. Nå Lars tilbake her. Nå skal vi ha en intervjurunde. Lars, du klar? Lars altså leder I Norgespartiet som ønsker å innføre direkte folkestyre til Norge. Ja. Lars. Et øyeblikk.